Luke 20, og herregud, nå det ikke mange dager igjen. Mickey Mouse og vennene hans feirer jul. Den her forbinder jeg veldig med jul. Koselig jul. Vi får her tre historier. En med Donald Duck og Co. En med Langbein og Sønn. Og en med Mickey og Minnie Mus og Pluto. Hey Pluto, kom her da! Fortellerstemma imellom er Nils Ole Oftebro, og originalt det Kelsey Grammer. Også kjent som Frasier. Lillesøsteren min hadde den her på VHS, må det vel ha vært. Back in the day, da hun var lita. Og hun så på den igjen og igjen. Spesielt en jul, husker jeg. Og det mye av grunnen til at jeg synes den her ekstra koselig. Jeg har sett den mange ganger for lenge siden, og mange ganger siden. Pluss at de tre filmene veldig koselige. Det ikke noe in-depth greier det her. Jeg skal bare kjapt gå gjennom de tre filmene, og så gi en score på slutt. Den første vi ser Donald Duck-filmen. Originaltitel, Donald Duck Stuck on Christmas. Der egentlig en Donald-versjon av Groundhog Day. Et konsept som alltid kult. Groundhog Day jo filmen der hovedpersonen opplever den samme dagen igjen og igjen. Som finnes i flere andre versjoner også. Der iblant skrekkversjonen Happy Death Day, som kom det året her. Her det altså Donald-versjonen med Ole Dole og Doffen. Det dreier seg om julefeiringen hjemme hos Onkel Donald, og Ole Dole og Doffen som skulle ønske det var jul hver dag. Det var jo den tegnefilmen her jeg lærte uttrykket toi, som i enig toi. Snipp og Snapp har en liten cameo nærmest her. Skal jeg kritisere noe her, så må det bli det forstyrrende faktum at familien Donald spiser kalkun på julaften. What the... det slags forskrudd opplegg? De kunne liksom nesten like greit spist Onkel Skrue. Det litt snodig. Men med unntak av den lille tingen der, så det her veldig koselig. Neste film vi får se Langbein-filmen, A Very Goofy Christmas. Her møter vi Langbein og Sønn like før jul. Max skal levere ønskeliste til nissen. Max ønsker seg et snowboard med ekstremt langt navn, som han sier mange ganger. Og det går ikke lenge før både Langbein og Sønn roter seg opp i et forferdelig styr. Svartepetter med i denne her, og sår tvil hos Maxi, stakkar. Langbein gjør en god gjerning. Du kan vel gjette hva jeg kommer til å si. Det koselig. Den siste filmen Mickey Mouse-filmen. Mickey and Minnie's Gift of Magic. Den her litt sånn småtristaktig, men veldig fin. Vi møter Mickey og Minnie og Pluto, som prøver å skrape sammen penger til julegave til hverandre. Det som litt interessant her at de liksom fattige. Det jo et lite tema i Langbein-filmen nå, men her det jo de det faktisk gjelder. Det litt, det interessant at de har med det på en måte. Her også Svartepetter med, som en grådig juletreseller. Den Mickey Mouse-filmen nok den minst tullete av de tre. Men den ganske fin. Jeg synes faktisk alle tre filmene gjør en ganske god jobb med å spille på følelser. Det en veldig koselig liten film, det her. En antologi det jo faktisk. Tre filmer som knytt sammen med en fortellerstemme. Som veldig forskjellige. Forskjellig stil, forskjellig uttrykk og forskjellig... men litt av det samme moral. Hvis jeg skal gi en score til den her, det har jeg tenkt. Jeg liker den her innmari godt, og jeg pleier å prøve å få med den her i jula. God Disney-kvalitet. 9 av 10 til Mickey Mouse og vennene hans feirer jul, eller Mickey's Once Upon a Christmas. Har du sett den? Jul NRK som pleier å sende den på muligens julaften. Skal ikke si det helt sikkert, men jeg tror det. Prøv å få den med deg i år. Den veldig koselig. Ok. Nå det ikke mange videoer igjen, så nå håper jeg du setter pris på hver eneste video. Kommenter, abonner, like eller dislike, og så vet du når vi prates. Det i overmorgen. Ja da, men i morgen! Oh, gosh. Det lukter brent her.